er det man ikke gjort hver dag da. Setter han blodsirkulasjonen og forhindrer litt skader. Dere har sagt opp. Det er en veldig bra øvelse mot musarm. Både behandler og kurerer og forebygger. Veldig bra. Jobber på muskulaturen da. Så det tar ganske bra. Jeg får en 10-12 øvelser du må ha. Så kan man strekke litt ut etterpå. Det altså. Lave skuldre. Du kommer til å holde deg ganske lenge, 10, 12, 15, 20 sekunder. Gjerne lenger enn det jeg gjør nå. Ta igjen det der med. Trekker. Bra. Holder lenge. Sånn. Det var deilig.